folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag har jeg med... Amalie! Amalie! I dag så har vi tatt masse forskjellig dritt her som dere ser, eller ikke ser, jeg vet ikke om dere ser det engang. I dag så skal vi ha en side eller spise challenge, og vi har lagt frem masse ekle ting som vi enten må spise, eller droppe å spise hvis vi klarer å svare på spørsmålet da. Så det på en måte går ut på er at jeg stiller et spørsmål til Amalie, som er på en måte som hun egentlig sånn typ ikke kan svare på, og så velger hun om hun vil svare, eller om hun har lyst til å spise den tingen som jeg velger. Så vi har mel blandet med ketchup, og det er jo egentlig ganske ekkelt, vil jeg si. Jeg vil ikke egentlig spise det. Og så har vi et egg som vi da må spise rått. Og så har vi blandet julebrus og melk, og den melken har skilt seg, så det ser veldig, veldig, veldig ekkelt ut. Og så har vi Quick Lunch og sojasaus, som vi da må dyppe Quick Lunchen i og ta en bit. Og så har vi syltetøy blandet med sweet and sour saus. Det blir digg. Gleder du deg, eller? Gleder meg kjempe. Da kan vi vel egentlig bare kjøre i gang, da. Den her. Jeg velger at hun skal få melk blandet med julebrus. Gleder du deg? Du må faktisk drikke litt, da. Du må få liksom en klump inn. Hvis moren eller faren din lå for døden, og du kun kunne ha reddet en av dem, hvem ville du ha valgt? Begge. Nei, det kan du ikke si! Jo! Du skal jo kun kunne valgt en av dem. Men jeg hadde ikke valgt en av dem. Nei, da må du drikke. Du må velge enten en av dem, eller drikke dem. Trykk, takk. Jeg synes det var skikkelig teit spørsmål. Det er ingen som hadde valgt noen. Mm. Jeg vil ikke drikke! Nei! Du må spise den. Nei! Spis den. Fy faen. Ok. Du, det løste seg ikke opp i munnen. Det var liksom sånn som der pudding, men det løste seg ikke opp hvis du dyttet på det. Jeg velger... Deg. Ok, ring hjem du har holdt på med før på FaceTime. Det kan jeg ikke! Eller jo, det kan jeg. Marte Bakke! Hei! Jo, vi driver og filmer sånn si det eller spis det, fordi jeg måtte ringe en jeg hadde holdt på med, skjønner du, på FaceTime. I can't. Det var ikke ille i det hele tatt. Ok, min tur. Egg. Hvem var den du crushet på sist? Nå spiser vi kanskje. Der. Hvem crushet du på sist, Amalie? Eller hvem er din nyeste crush? Får du spise da? Ja, det får du vel! Åh, fy fader, jeg søker på duken! Jeg rister liksom innvendig. Herregud, jeg føler jeg kommer til å dabbe. Nei! Okay. Var det ekkelt? Det bare var veldig rart. Den her? Fortell om ditt seneste kyss. Men det var noe sånn. Åh, jeg kan ikke si det! Jo, du må spise da. Greit, jeg spiser. Tørsk. Det var bare tørsk, jeg. Du sa tørsk. Du sa ikke tørsk. Du sa tørsk. Det er bare tørsk, jeg. Nei, ta stor bit. Du tok jo så liten, da skal jeg få lov til å ta så liten. Det var akkurat som jeg trodde du skulle gjøre. Min tur. Ja. Nå får du blanding av sweet and sour sauce og syltetøy, og du må ta liksom en skje. Du kan ikke bare ta en sånn pitteliten bit som jeg har gjort med den der. Ok. Si hvem du misliker mest, bortsett fra kjendiser. Kan jeg si det? Det var et slemt spørsmål. Jeg kan ikke si hvem jeg misliker mest. Nei. Navnet. Eller spis det. Nei! Hva faen smaker det dritt? Det var sånn oppkastsmak. Nei! Din tur. Å, fy fader. Å, fy fader, ja. Hvis liksom klasserommet ditt var i brann, og du kunne reddet én i klassen, hvem ville du redde? No! Yes! Ja, du har ikke valgt sånn her! Den fordi man smaker så god. Nei, jeg ville jo ikke redde ut én.
Det er sånn, du kjenner bare sånn hele kroppen bare strutter imot deg, og don't you fucking. Ja, du herregud, jeg har spist så mye mer enn deg. Bare spi kjær, det. Æsj, det der smakte som spi. Vet du hva jeg sa? Ok, her. Mel og ketchup. Hva er nummeret ditt? Fader, jeg er ikke det. Kan jeg si det? Eller faen jeg si? Tenk om folk ringer meg. Hvis du skal si det, så må du si det. Ellers må du spise det. Skal du spise? Du må blande det først da. Da blir det egg. Ranger youtuberne etter hvem de liker mest. Så Mina Jakobsen, Amalie Olsen, Anna Martine, Sara Høydahl og Sandra Tjernkjøtt. Det kan jeg jo ikke gjøre. Det er jo alle mine fabs. Ah, svelget du det? Ja. Du hadde det ikke i munnen jo, engang. Jo, jeg hadde det. Hva er slutt? Jeg smaker det meg litt, selvfølgelig hadde det. Men... ja, det var litt uke. Sorry for kameraskiftet og bytte og sånn. Ja. Men kameraet mitt gikk dessverre tomt for strøm. Så dere må huske å følge meg på Snapchat, og så må dere også huske å følge meg på Instagram. Nei, på Snapchat og på Instagram kommer to ganger. Så det var det vi hadde for den videoen her. Vi håper at du likte den, og om du gjorde det, så må du huske å gi den en stor tommel opp, eller egentlig bare en vanlig tommel opp. Stor. Og så må du også huske å abonnere på knappen her nede. Her nede. Enten der eller der. Yes, og så må du huske å følge Amalie på Instagram. Oh yes, og så ses vi i neste video. Ha det bra! Ha det bra! Au!